Hallo, hallo. Da er vi tilbake. Jeg har gjort litt siden forrige episode. Så det så litt helt annerledes ut. Litt annerledes ut nå. Men det blir bra. Så det er natt. Så da holder jeg meg inn og jobber. Noe jeg har brukt natta på. Så ja. Så vi bruker opp litt stein. Jeg har fått opp litt stein, jeg bruker opp litt stein. Kommer til å ha over mange stek stein, ja. Men jeg kommer til å mene masse av. Men jeg ser den her. For det huset her skal gå langt, langt ned. Kanskje jeg tenker ikke langt mineshaft system. Jeg kan litt kjeve ned i det. Så ja. Da får jeg hente litt ressursa. Så det blir fint. Men det er jo det subscribing og abonnenta. Det vil jeg gjerne, gjerne ha. Så enten vil jeg at dere kan se masse på videoene mine, eller så vil jeg at dere kan subscribe. Da please gjør noe av det. For jeg blir så veldig, veldig takknemlig om hvis dere kan gjøre det. Og selvfølgelig hvis dere kan si at dere ikke lager Minecraft-server. Men det er noe jeg har lyst til å lage til jeg begynte helt siden et år siden. Jeg har holdt på til å få noen ting i over to år nå, men jeg finner ingenting. Så hvis det er noen som kan det for oss, utenom Minecraft.net og Bucket, så hadde det vært kjempefint om dere kunne sende inn det. For da har det blitt bra. Så ja. I den forrige serien min, det fikk jeg for å lage 64 bacon. Det har jeg ikke gjort her nå, men ja. Det var bra. Ja, det var min som kom inn. Jeg tok å passe på. Så ja. Det er fint. Kabelstein. Ja. Kom du deg nå? Ja, du deg. Gå bare ut for deg i hodet da. Jeg er på hodjakt. Så må jeg bare bruke litt på. Hei. Håper dere kan legge noen kommentarer om hvor jeg kan lage Minecraft-server. Hei, da har jeg blitt veldig glad. Så bare at du begynner å legge noen kommentarer, ok? Ja. Kommer dere til å lage mange serier. Mange episoder av serien er helt oppi, og kanskje vi har oppi 40-50 episoder. Fuck! Ja. Så snart fremst. Bare dit. Videoen min kommer til å bli oppe om 10 minutter. Så ja, oppe 10 minutter sikkert. Kan det kanskje litt lenger enn det også. Men tar lenger enn det, tar sykt lang tid å laste dem opp, så jeg har ikke veldig jask internettlinje. Så jeg er opp med den jask lasten ned, tenker jeg, sånn som
Nesten motstand jeg skulle på gjøsken er sånn... Nesten oppi det til internett, så er det ikke jeg på. Det er noe jeg synes er litt... Sånn, det har fått nesten en sterk mod. Det er da fint! Får gå til mitt lille hus igjen da. A little nice house. Ja, hyggelig. Man kan se at det kom ingen monster i natt. Og det er sånn bra. Oi, sånn. Kanskje det tar seg noe. Ja, så gjerne en kommentar om hvis dere ikke liker huset mitt. Jeg vil gjerne ha kommentar fra publikum om huset mitt er fint, så det ikke. Så please en kommentar hvis det ikke finnes. Så kan jeg få kanskje bare endre på det, så si det litt. Jeg har laget en liten video. Ok, så sender jeg bare privatmelding hvis dere vil. Dere må ikke da, men dere kan. Og legge en video, det dere kan vite hvordan dere vil at du skal være. Kanskje jeg gjør det sånn. Det er bare jeg finner en ny idé. Kommer jeg med... Veldig sannsynlig til å lage noen videoer fra Minecraft-serveren. Ja, men jeg har lyst til å lage min egen serverer også da. Da trenger jeg en nettside jeg kan lage en server på utom Bucket. Lager bare 1, 2, 3. Da er jeg bare lager meg siste. Så får jeg dobbeltkiste. Det er mye bedre. Det var før gjesterpc-en, så den har jeg ikke lenger. Så den kommer seg ikke lenger til før til episode 2. Nå har jeg kommet seg helt mest. Den er sånn at den mest finner mye lenger. Jeg legger bare inn en gulste. Så, ja, det er fint her. Faktisk, jeg lager en to videoer samme dag, faktisk. Jeg har først laget en video, først laget jeg første episode. Så, nice house. Neste episode har jeg mest sannsynlig fått ut litt seng eller litt mat og litt sånn. Så jeg tenkte at mellom siden skal jeg ikke bruke et kull og ja. Til Manta også, kanskje? Ja, det er bare kanskje. Det er ikke. Ja, da kan du se. Kanskje? Somebody.